Hei alle sammen, dette er episoden 2 av hva heter det? Hva navnet jeg det? Norge, mitt perspektiv som besøker. Ja, det tenker jeg. I begynnelsen var det mitt perspektiv som utlendinger, men jeg ville forestrekke at jeg skal ikke bo i Norge, jeg skal bare besøke Norge, så er det til slutt mitt perspektiv som utlendinger besøker. I dag er det 20. november, er den dagen som jeg skal faktisk reise til Norge. Jeg er på vei til flyplassen nå. Sorry. Flyet skal ta av om en time. Og jeg er beklager meg, men jeg har ikke sovet godt på grunn av at jeg var veldig spent, jeg var veldig stas, jeg var også nervøs, men på en positiv måte. Kan jeg ikke snakke norsk. Så jeg kan ikke snakke norsk så godt nå, fordi jeg er litt trøtt, litt... Så flyet tas av om en time, men jeg er tidlig her for å bare bekrefte at, nei, ikke bekrefte, for å være sikkert at alt skal være greit. Og vel, det er ingenting som skjedde som jeg har ikke sagt i forrige episoden. Vel, jeg har vært i Venezia, men bare i en natt, for en natt, jeg vet ikke. Jeg hadde allerede besøkt Venezia, og så jeg har ikke vært rundt, jeg har bare sovet her i Venezia, fordi det er byen hvor jeg skal ta mitt fly. Jeg anbefaler dere å komme hit. Venezia er en veldig, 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 veldig vakker by. I går, da jeg gikk rundt Venezia for å komme meg til bed and breakfast, hvor jeg sovet, jeg ble overrasket igjen over hvor pen det er. Selv om jeg hadde allerede sett det. Ok, jeg må finne mitt fly. Vi ses. Jeg har funnet mitt sted i aeroport. Sier dere aeroport? Jeg vet ikke. I hvert fall. Jeg hadde allerede gjort check-in på appen. Så var jeg ganske usikker om hva jeg skulle gjøre neste. Fordi jeg vet ikke helt hvordan og hva egentlig er check-in. Jeg vet at du må finne et sted, gi bagasje til en person, og så share ting. Her i Venezia hadde jeg et problem med å finne akkurat det stedet hvor jeg skulle være. Fordi jeg er vant til aeroport, hvor det finnes en stor grei som sier dette er aeroportet. Men her kunne jeg ikke finne den,
så måtte jeg gi litt rundt for å finne fly som tar av, ikke kommer tilbake. Jeg var for en veldig lang stund, jeg vil si nesten 5 minutter i en park for bil. Og jeg er ikke en bil, beklager meg. Så ja, det var litt stressende, men ikke uplanlagt. Jeg visste at jeg måtte være her så tidlig som mulig for å kunne gjøre alt. Så jeg skal kanskje filme 2-3 klipp i flyet for å vise en ting som flyer. Det er veldig vlogger av meg, men etterpå skal vises når jeg er allerede i Norge. Altså, det er litt less, det er litt mindre skummelt. Nei, ikke skummelt. Jeg må tenke på ordet, fordi jeg vet ordet. Jeg blir så flau, ok. Jeg blir ikke så flau av å snakke norsk i offentlige steder, fordi jeg føler at folk forstår ikke meg. Kanskje det er en del nordmenn rundt meg, men for meg er det et hemmelig språk, fordi det er ikke mitt morsmål, og jeg vet at det er flere italienske mennesker rundt meg enn nordmenn, fordi jeg er fortsatt i Italia. Så er det ikke så embarrassing. How do you say embarrassing without having to say, like, jeg blir flau? Vet ikke. Vel, jeg vet det, men jeg kan ikke tenke på det akkurat nå. Så vi ses i Norge. Ha det! In connection with the coronavirus, we kindly request that you adhere to the following guidelines when boarding. Det kan ikke filmes i flyet på grunn av brytelse av privacy til flyarbeidere. Så må vi ses snart. Hei alle sammen igjen. Hvis dere visste ikke det, hvis dere ikke visste det, ville jeg si at jeg gjør denne vlogg, lager jeg denne vlogg på både norsk og italiensk. Akkurat nå er jeg i Amsterdam. Et øyeblikk. Vel, jeg er i Amsterdam på kort tid. Flyet var godt. Det var litt for sent. Men jeg har mange timer for å ta flyet til Oslo, så er det ingen problem for meg. Jeg var veldig glad i mennesker som jeg traff på flyet. Jeg snakket ikke så mye, men jeg har snakket med en gutt som flyr til Uganda, og en annen gutt som flyr til Ghana. Men, kjære venn, før jeg dro, så var vi på vente, og det var den klassiske italienske, det klassiske italienske menneske som starter å kunne snakke med seg selv. Og si, ingenting fungerer her. Hvis jeg var statsminister, vi må gjøre det, vi må gjøre det. Og alle løsninger som han finner er ikke gode nok. For eksempel, det var ikke mange ansatte på
Jeg må sjekke. Kan dere si aeroport på norsk? Vet ikke, men jeg skal bare fortsette. Jeg skal bare bruke aeroport akkurat nå. Så vil jeg sjekke for neste episoden av vloggen. Så, jeg må ikke holde meg i karantene her. Jeg må ikke... Vet ikke. Jeg sier hei alle sammen. Jeg er her til de nederlandske myndighetene. Fordi jeg skal jo være mellomlandet her. Men jeg vil snakke om den italienske stereotypen som jeg snakket om, som finner ikke løsninger, men bare gråter på ting som fungerer ikke. Han sa for eksempel, ja, men hvorfor må vi vente? Kan dere ikke se? Aeroport er tom. De gatene er, the gates er åpen. Er til stede, er åpne. Hvorfor kan de ikke brukes? Jeg ville bare si. Ok. Godt. Men jeg snakket ikke. Fordi hvis du begynner å snakke med disse menneskene som er utrolig, utrolig uøflig, så vil du bare fortsette og fortsette og fortsette, og de vil bare fortsette og fortsette og fortsette med å si nei, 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 nei til alt. Og så var det en menneske, det menneske som sa, ja, hvorfor kan vi ikke bruke the other gates? Vel. Ok. Vi er i midt av en pandemi. Og luftverk, luftærn, luft noe, er en, vel, generelt, reiseliv er en av de hardest rammete sektorer i økonomien. Og du sier, hvorfor er det ikke ansatte her som kan hjelpe meg å ikke vente så lenge? Vel, beklager meg, men folk dør, folk mister sin jobb, og du gråter fordi ditt fly er litt for sent. Også, i tillegg, sa han, vel, hva skjedde hvis jeg hadde et fly som var i mellomland og så videre. Vel, de folk som var der med det flyet som gjør akkurat det, sa ingenting med han uten problemer. Var det eneste som sa nei, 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 det er forferdelig. I tillegg var en dame som bodde i USA og var en av de italienske folk som reiser til utlandet og begynner å bo i en annen verden. Verden. Sier, i USA, alt fungerer, i Italia, ingenting fungerer, jeg bodde i Tyskland, alltid fungerer så bra, alt fungerer alltid så bra. Vel, jeg har ikke bodd så lenge i andre land, men jeg har reist litt, og jeg kan se at, vel, verden er egentlig ikke akkurat det samme verden rundt med, men nesten. Så jeg tror at det stemmer ikke egentlig. I tillegg, kan dere ikke være litt offentlig og bare vente litt, bare være snill mellom oss som må høre på deg?
som sier nei, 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 nei til alt. For å slutte vil jeg si at de fleste gangene ifølge meg er disse menneskene ikke egentlig så fortvilet over at flyet er for sent eller at ting fungerer ikke i Italia. Men de vil bare si, ja, ja, jeg bor i utlandet, ja, jeg er bedre enn deg, ja. Bah. Vel, vi kan jo forbedre oss, det er jeg enig i, men jeg vet ikke, det var bare et uoffelig menneske som jeg traff. Vel, ikke et stort problem heller, men jeg ville bare snakke om det, for å snakke om opplevelser. Nå skal jeg finne et sted hvor jeg kan kanskje sitte eller reise rundt i Amsterdam. Vet ikke, vi skal se. Vel, jeg er i Amsterdam. Jeg prøver å være så originalt som mulig. Jeg prøver å ikke være en giri. Giri er et spansk uttrykk som betyr folk som reiser til utlandet og bare gjør ting som turister gjør. De for eksempel reiser til Roma og ser Colosseo, de reiser til vet ikke, London og de ser The Big Bang. Jeg ville gå litt rundt og prøve å ikke være sånn, men jeg må egentlig si at jeg skulle ønske at jeg var på den lille elv som finnes i alle de bilder fra Amsterdam med vakre hus og så videre. Men nå går jeg litt rundt, og så skal jeg ta en kopp kaffe, og vi ses. Og så vil jeg si at norsk hjelper meg veldig, veldig mye her i Amsterdam. Jeg kan ikke forstå alt, men en del ting kan jeg forstå. For eksempel var det på T-bane et ord som jeg vet ikke hvordan det uttales, men det var sånn plikt, kanskje på nederlandsk, deutsch. Men de ting som er skrevet, det kan jeg forstå litt. Det er jo spennende å se.